Hjertelig velkommen til Naturvernforbundet og Sabima sitt lynkurs i sommerfugler. Vi håper dere får en lærerik lunsjpause sammen med oss i dag. Mitt navn er Ingvild von Asmervik. Jeg er biolog og jobber som rådgiver i Naturvernforbundet. Og jeg skal ta dere gjennom 10 sommerfuglarter eller grupper. Og så er vi så heldige at vi i dag har med oss en av Norges fremste eksperter på dagsommerfugler, nemlig Christian Stiel, som er generalsekretær i Sabima. Så nå har du altså en gyllen mulighet til å få svar på alt jeg måtte lure på om dagsommerfugler. Så her er det bare å fyre løs i kommentarfeltet, så har vi satt av ganske god tid hvor han kan svare på deres spørsmål om dem etterpå. Dette blir også tatt opp, så dere har muligheten til å se dette så mange ganger dere vil i etterkant. Det finner dere da på Naturvernforbundet sin Facebook-side eller på YouTube. Og først skal jeg bare ta en veldig kort intro om sommerfugler. Vi har registrert over 2200 sommerfuglarter i Norge. Men den type sommerfugler som de fleste av oss har et forhold til, det er dagsommerfuglene. Og dem er det bare rundt 100 arter av. Så vi har med andre ord veldig mange møllearter, og så har vi en del nattsvermere. Med dette kurset, det handler i hovedsak om dagsommerfugler, altså de som er dagaktive og er fargerike. Og sommerfugler, de er et type insekt som gjennomgår fullstendig forvandling. Det vil si at de starter som et egg, så klekker det ut en larve, som dere ser på bildet til venstre her. Den spiser masse planter og vokser seg stor, og etter hvert så forpupper den seg. Og inni denne puppen, som dere ser bildet av i midten, så skjer det altså en fullstendig forvandling, hvor sommerfuglen forvandler seg fra en larve til en voksen sommerfugl med vinger. Og dagsommerfuglene, de er normalt kun aktive i solskinn, så om du skal ut og se på sommerfugler etterpå, så passer det fint å velge en solskinnsdag til den aktiviteten. Den første sommerfuglen jeg skal fortelle litt om, det er en ganske stor art til å være norsk. Det er admiral. Den er vanlig i nesten hele landet, men nord for polarsirkelen så finnes den bare spredt. Den kan dere se fly fra mai til oktober, og den er en immigrant fra Sør-Europa, det vil si at den overvintrer som voksen, men ikke i Norge. Så den flyr opp fra Sør-Europa når den kommer hit om våren. Den er svart og har tydelige oransje bånd på vingene, og så har den flere hvite flekker utenfor dette båndet på framvingen. Og denne arten har blitt mye mer tallrik de siste årene, antageligvis på grunn av et varmere klima. Og så har vi dagpåfugløye, som også er en ganske stor art, og den er vanlig på Sør- og Østlandet. Den flyr fra april til september og liker solrike steder med mye blomster, og den overvintrer som voksen i Norge. Dagpåfugløye, den er lett å kjenne igjen på grunn av de store lilla øynene den har på vingene sine, og på undersiden så er den mørk brun og ser nesten ut som barken på trærne. Så når den slår sammen vingene sine og står på barken, så har den god kamuflasje. Så har vi hvit C. Den er vanlig sør for Dovre. Den flyr hele sommeren unntatt juni, altså fra april til starten av juni og fra juli til august. Den overvintrer også som voksen i Norge og liker solrike skogområder. Og hvit C, til tross for navnet sitt, den er ikke hvit. Den har oransjebrune vinger med mørkere flekker, og undersiden er brun og ser ut som bark. Og det er dette lille tegnet midt på bakvingen som har gitt navnet, fordi det ser ut som en hvit C. Og den har også påfallende takkede vinger, så det er også en mulig måte å huske navnet på, at hvis man ser den fra oversiden, så ser kanten på vingen litt ut som en C-form. Så har vi neslesommerfugl. Den er vanlig i hele Norge, både i lavlandet og på fjellet. Den flyr fra april til september og overvintrer som voksen i Norge.
Den har fått navnet sitt fordi larvene lever av å spise brennesle. Altså, eggene legges på brennesle, de klekker der, og larvene lever på brennesle og spiser den. Og du kan kjenne den igjen på den klare oransje fargen og de små blå prikkene på den bakre vingekanten. Og framvingen har alternerende gule og svarte flekker. Så i likhet med Admiral dagpåfløye og hvit C, så klekker denne arten på sensommeren. Den overvintrer som voksen og parer seg og legger egg om våren. Men akkurat denne arten er så langlivet at de 16 individene overlever mer enn 12 måneder som voksne, og får dermed se sine egne avkom ta til vingene i juli. Så har vi en gruppe av sommerfugler, en underfamilie, perlemorvinger, som består av 17 arter. De finnes over hele landet, selv om ikke alle artene finnes overalt. Det er noen arter som er vanlige i fjellet, og noen er vanlige i lavlandet. Og de ulike artene av denne underfamilien kan være vanskelig å skille fra hverandre, men alle har gyllenbrune vinger med mørke flekker og bånd. Og på undersiden av vingene så er det ofte sølvfargede flekker som kan se ut som perlemor, og derav navnet på denne gruppa. Og de fleste perlemorvingelarver lever på og av fioler. Så har vi en gruppe som vi kaller for blåvinger, som består av 16 arter. En av de mest vanlige blåvingene er Idas blåvinge, som er vanlig over hele landet, og dere ser utbredelsen dens her på bildet. Og den finnes også i fjellet. Larvene de lever på røstlyng, blokkbær og krekling, og den flyr fra slutten av juni til august. Mange av disse artene er knyttet til åpne, blomsterrike områder, som kulturlandskapet. Og siden mer og mer av kulturlandskapet vårt er i ferd med å gro igjen, så er mange av disse artene også i tilbakegang, dessverre. Blåvingene er små og blå, og hunnen er vanligvis mørkere i fargen enn hannen. Det kan være vanskelig å skille de ulike artene fra hverandre. Men på undersiden av vingene så har de ofte et karakteristisk mønster av små, mørke pletter. Og dette mønstret er viktig for å artsbestemme sommerfuglene innen denne gruppa. Og hos mange av artene av blåvinger så har larvene samliv med maur. Larvene skiller ut noen stoffer som maur finner helt uimotståelig. Og maurene beskytter da larvene fra å bli spist av andre dyr. Da har vi en familie som heter hvitvinger, og den består av 13 arter. Artene i denne familien, eller de fleste, har hvite vinger med enkle tegninger. Og tre av de vanligste hvitvingene er liten kålsommerfugl, stor kålsommerfugl og rapsommerfugl. De tre er ganske like, men hvis du ser nøye så kan man skille dem. Rapsommerfugl, som dere ser på dette bildet her, den har veldig tydelige vingeribber, altså striper på vingene, mens kålsommerfuglen har ikke så tydelige striper, men den har mer tydelige svarte tipper på vingene. Og kålsommerfuglenes larver spiser gjerne kål og kan gjøre stor skade på kålavlinger. Så har vi enda en hvitvinge, Aurora sommerfugl, men den er veldig lett å skille fra andre sommerfuglarter, i hvert fall hannen, fordi den har oransje vingetipper. Den er vanlig sør for Dovre og flyr fra mai til juni. Og den liker helst fuktige steder som grøftekanter og våte enger. Og for Aurora sommerfuglen så er det puppen som overvintrer i Norge. Da har vi den siste hvitvingen jeg skal snakke om. Det er sitronsommerfuglen. Den er vanligst i sør i landet, men finnes helt opp til Trøndelag. Og den overvintrer som voksen, og er en av de tidligste artene vi kan se fly i Norge. Den begynner allerede å fly i april, og flyr helt til september. Dette er altså en hvitvinge, men hannen er knallgul som en sitron, og det er den eneste sommerfuglen i Norge som er så gul. Og den ser altså mer gul ut i virkeligheten enn det man kan se på dette bildet. Hunnen er hvitgrønn, og
begge har en oransje prikk midt på hver vinge. Den siste gruppa jeg skal snakke om, det er en familie som heter bloddråpesvermere, og den har 6 arter i Norge. Dette er faktisk ikke dagsommerfugler, men de er dagaktive, og vi sier at de er dagflyvende svermere. Navnet på gruppa det kommer av at de fleste artene er svarte, med karakteristiske røde flekker på vingene. Og på bildet ser dere en 6-flekket bloddråpesvermer, og det er den vanligste arten i lavlandet. Det finnes også en art som ligner ganske mye på denne, men den har mye mer hår. Er ganske fluffy, faktisk. Og det er fjellbloddråpesvermer, og den er vanlig i fjellområder i hele Norge. Og mange av artene i denne familien de foretrekker åpne, blomsterrike habitater. Og flere av artene er derfor trua på grunn av endringer i kulturlandskapet, akkurat som for blåvingene. Ok, det var det jeg hadde tenkt å si for nå. Da skal vi ta noen spørsmål med Christians stil. Så mens jeg sjekker om vi har fått inn noen spørsmål, så kan du introdusere deg kort, Christian, og fortelle litt om hva ditt forhold til dagsommerfugler er. Tusen takk for det, og takk for et godt samarbeid om dette arrangementet her, som inngår i en flott rekke Naturvernforbundet har. Jeg har vært interessert i dagsommerfugler i snart 15 år, og for meg så er dette små juveler rundt omkring i naturen. De er så vakre og mye spennende, masse forskjellig økologi. Noen er i kysten, noen er i fjellet, noen er på myrer, og selvfølgelig mange i blomsterrike arealer. Og det er mange gåter der, altså mye vi ikke helt forstår, og hvorfor finnes den der og ikke der, og hvor er det blitt av den, og hvorfor er den så vanlig? Og det å på en måte studere alt dette her, synes jeg er veldig spennende. Så i tillegg til at de er veldig vakre, så er det liksom bare en sånn gøyal utfordring å prøve å finne sommerfugler som ikke er så vanlige, eller å bidra til kartlegging og kunnskap. Så det driver jeg mye med sånn på fritida, og fart omkring med hoven og på skattejakt i norsk natur. Det høres veldig fint ut. Vi har fått inn en del spørsmål. Jeg begynner med hva er grunnen til at hvit C har en pausemåned på sommeren der den ikke flyr? Ja, det vil jeg vel si at altså, hvit C hører med til de 5 eller 6 artene som vi kaller voksenovervintrere. Altså de klekker jo da på sommeren. Og så flyr den altså fra puppen, og så flyr den voksne sommerfuglen omkring en stund, og så legger den seg til et sted for å overvintre. Og litt som du sa, så våkner de til liv, de gjemmer seg der i en vedstabel eller inne i et hult tre eller et eller annet sånt, og så våkner de til om våren. Og da skynder de seg å pare seg og få lagt egg til neste generasjon. Og da lever ikke de lenge nok, altså på en måte de voksne individene som har overlevd gjennom vinteren, de dør, og så går det noen uker da, før den nye generasjonen har kommet langt nok til å klekke. Så det er grunnen til, altså det er jo ingen sommerfugler som lever mer enn liksom, i en sesong. Akkurat de vinterovervintrene er de voksne gjennom hele vinteren, mens andre dør liksom etter noen uker da, på flyvetid på sommeren. Mm. Så hvit C er altså blant dem som ikke får se sine egne avkom. Ja, de færreste sommerfugler gjør jo det. Men du har hele spektret. Noen overvintrer som voksne, noen overvintrer som puppe, og er de som på en måte klekker og begynner å fly liksom de neste tidligste om våren. Og så er det noen som overvintrer som larver, og så forpupper seg, og så klekker. Og så er det noen som overvintrer faktisk som egg, og det er jo gjerne de som er senest på vingene 1. juli, fordi de må gjennom hele den der forvandlingsprosessen fra egg via larve og puppe til voksen sommerfugl som da klikker typisk i juli de seneste. Ja. Og de har da overvintret som egg. Mm. Et annet spørsmål er det flere kålsommerfugler der det er mange grønnsaksgårder, sånn som her i Lier?
Det kan det nok være. Nå er det sånn at alle disse sommerfuglene går jo også på ville norske planter. Så planter i korsblomstfamilien og forskjellige, jeg har ikke full oversikt over det. Og, altså, det er blant annet også strandkål, som er en vill plante som finnes på strendene, som også kålsommerfuglene går på. Men det er klart at der hvor det dyrkes mye kål, så kan nok det være ekstra gunstig for kålsommerfuglene. Men så er det jo også sånn at mange grønnsaksprodusenter, de vil jo ønske å, eller de sprøyter jo kanskje grønnsakene sine da, for å hindre kålsommerfuglene legge, eller at larvene utvikler seg. Kålmark, som jo det kalles, det er jo da larven til kålsommerfugl typisk. Det finnes noen andre insekter også som går på kålplanter. Så man gjør jo ulike tiltak for å hindre det da, så ja, det er ikke sikkert kålsommerfuglen får så veldig stor fordel av det likevel. Ja, skjønner. Bør man slutte å slå veikantene om sommeren? Eller kan man gjøre det på et senere tidspunkt? Altså alle veldig mange insekter da, og ikke minst sommerfugler, er jo avhengig av blomsterrike arealer, altså litt sånn, og det er jo åpne arealer som i, på en måte, i vår tid er skjøtselsbetinget. Altså før i tida så hadde man, altså for tusenvis av år siden, så var det store flokker med ville beitedyr og skogbranner og så videre som sørget for at vi hadde åpne arealer. Nå er det jo de tamme beitedyra som har overtatt den funksjonen på mange måter. Så derfor er det jo liksom, altså man trenger at arealene holdes åpne, så man må faktisk slå veikantene for at ikke det skal gro helt igjen og bli ubrukelig for sommerfugler og mange insekter. Og så er det jo selvfølgelig trafikksikkerhetshensyn som gjør at man må slå veikantene. Så det å si at vi må slutte å slå veikantene, det er ikke enig, for da blir det ikke bra for insektene. Men jo senere i sesongen man kan slå, desto bedre vil det ofte være. Og da får blomstene tid til å utvikle seg og sette frø, og selvfølgelig insektene får tid til å gjøre det de skal. Men så er det noen steder hvor det er veldig mye næring, lekkasje fra jordbruksarealer eller andre grunner, da. For eksempel at det har vært mye vekst der gjennom mange år. Og da kan det noen steder være nødvendig å slå, ha to slåtter faktisk, for at ikke det får liksom å presse vegetasjonen tilbake. Da. Så det er noen steder grunnen til at veimyndighetene slår både tidlig på sommeren og sent på sommeren. Og så er det noen logistikkproblemer, altså vi klarer ikke å slå alle veikantene i Norge liksom i løpet av 3 uker i august, så man må prioritere litt da. Så jeg vil ta, altså Statens vegvesen har blitt mye flinkere til å tenke på dette med veikantslott, sånn at det liksom, at de er opptatt av å prøve å gjøre dette bra for insekten og for floraen. Men det er liksom noen utfordringer med dette, og så er det også sånn at det er en del veier som er kommunene og fylkeskommunene som driver, og der er det, mangler det kanskje enda litt på kunnskap om dette, så det kan absolutt bli bedre med måten en skjøtter veikantene på, for med tanke på insektlivet. Ja. Men skjøtsel er nødvendig, da. Ja, ja, ikke sant. Hva kan vi gjøre i nærområdet, eller hvordan kan man gjøre nærområdet mer attraktivt for sommerfugler? Altså det er blomsterrike arealer som er nøkkelen da, og gjerne mange forskjellige typer blomster, og helst ville norske blomster. Så for eksempel hvis man da kan, hvis det er en veikant eller en skråning eller et sånt areal liksom der man bor, som man kanskje kan få med seg nabolaget eller selv ta initiativ til å skjøtte da. Altså det bør jo slås, ikke sant, også der for at det ikke skal gro igjen. Så hvis en kan slå det i august og helst rake vekk da, høyet, sånn at ikke det liksom ligger og trykker ned og gir for mye næring, så er det interessant nok sånn at jo mindre næring, jo mer blomstermangfold får man, for da får også de små konkurransesvake plantene mulighet til å komme opp. Så det er jo en mulighet da, å liksom ta vare på nærarealet og fjerne fremmede arter, for eksempel lupiner og russekål som blomstrer i store stil mange steder nå. Senere kommer Canada og gullris, mange av disse plantene som overtar fullstendig og kveler det stedegne plantemangfoldet. Så det er jo ting man kan gjøre, så kan man jo også på egen eiendom da, la kanskje litt av plenen få vokse opp, eller at ikke det må være helt striglet overalt da. Det er bra for sommerfuglene. Men man må altså slå det en gang i året da, for at det skal liksom, man skal gi grunnlag for de konkurransesvake småblomstene. Og så er det jo 100 forskjellige, og enda mange 100 nattsommerfugler, ikke sant? Så det, noen lever på den planten, og noen på den, så man trenger et mangfold da. Og helst av norske stedegne planter. Og det går an å få kjøpt også frøblanding med norske ville blomsterfrø. Det er viktig å sjekke på pakka at det ikke er importerte frø, men ville norske naturfrø. Så man da kan, hvis man skal for eksempel ha et nytt areal, så kan man så til med sånne frø.
Hva med dem som har balkong med blomsterkasser, for eksempel? Vil det gå også? Ja, det går an å bruke sånne blomsterfrø der også, og så får man restekrager og blåklokker og andre ville norske blomster hvis man heldig, da. Så må man ha litt sånn skrint i jordsmonn, for det det som disse plantene trives best i. Og så finnes det selvfølgelig også andre planter som lavendel og diverse som sommerfugler liker, da. Men det er klart at det er nok litt begrenset hva man får plass til, eller hva man klarer å tiltrekke seg på en balkong. Men da tenker jeg at du kan engasjere seg kanskje i borettslaget eller sameie der man bor, og passe på at, liksom, at det er noe i bakgården eller på fellesarealet som kan være bra for insekter, da. Ja. Så er det et spørsmål om fargene til sommerfuglene. Hvorfor har sommerfugler så fine farger? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg vet ikke om du har noe svar på det, sånn fra den generelle biologien, men det er jo masse farger, både fugler og planter, og liksom det er masse i naturen som har veldig skarpe og flotte farger. Da. Noen ganger er det jo varselfarger, for eksempel, at de har kanskje en eller annen forgiftighet. Disse bloddråpesvermene har jo veldig skarpe farger i svart og rødt, og de smaker vondt, eller er til dels giftige, og liksom, så det er en advarsel til fugler. Ellers er det nok fargene, noen av fargene er skremmefarger, sånn som dagpåfløyet, som du viste, som har de der øynene, og den kan sitte sammenfoldt av vingene, og hvis det kommer da en fugl som skal fange den, så spaner den opp vingene sånn, og liksom for å skremme, da, og da kvekker fuglen til, for den tror det er et eller annet med noen store øyne som ser på den. Og så kan det også være for å, ja, markere revir og tiltrekke seg hunder og sånne ting, da. Ja, det er kanskje som for eksempel med den aurora-sommerfuglen, så er det jo bare hannene som har oransje vingetupper. Så det er litt, har med en sånn tiltrekning. Ja. Å gjøre. Ja. Så er det en som lurer på, hva den kuleste fun facten du vet om sommerfugler? Det var jo et godt spørsmål. Altså, jeg synes jo det er mange ting, da, men det er jo, jeg synes det er ganske artig med en sommerfugl som heter Juttas ringevinge. De har jo sånne små øyne ytterst på vingene. Jeg tror ikke du viste noen sånne, men ringvinge eller ringsommerfugle. De er kjent, alle de går på gress. I svensk så kalles de gräsfjäril, men larvene lever på gress. Men denne Juttas ringvinge er en av de største ringsommerfuglene vi har i Norge. Og den larven dens lever på myrull. Og den har toårig larveutvikling. Og det har bare blitt sånn at alle de larvene i Sør-Norge, da, alle klekkes i partalsår. Så denne sommerfuglen flyr bare i år, og i 2022, og i 2024, og i 2018. Så liksom, for det er larvene, og man kunne jo si at de har blitt enige om å liksom klekke samtidig, men det har de jo selvsagt ikke, men det har nok bare blitt sånn at det har gått veldig dårlig med de oddetalsårene, og så har de bare dødd ut. Og så er det kun annet hvert år enn ser de sommerfuglene. Det er noen andre sommerfugler som har toårig larveutvikling, men da er det liksom to gjenger, da, som liksom klekkes annet hvert år, og så kan den noen ganger være litt vanligere et år enn et annet år og sånn, men Juttas ringvinge er det bare null å finne i oddetalsår. Ganske pussig. Er den lett å kjenne igjen, eller ligner den på de andre? Ja, den ligner litt, men den er spesiell ved at den lever på myr med furutrær. Den flyr sånn i sånn spiral rundt et furutre, og så stuper den ned til neste furutre, og så flyr den i spiral opp til på jakt etter hunder. Så denne adferden er veldig spesiell, det er ingen andre som gjør akkurat sånn. Og så er den ganske stor, så sitter den ofte, den ser også ut som en sånn barkflak som sitter på furustammen. Så den flyr fortsatt, den holder på liksom å runde av nå, da, for at den har vært i sving siden slutten av mai. Så de fleste liksom har klekt og dør snart. Men hvis man skynder seg ut på en sånn myr på Østlandet nå, så vil man kunne finne den. En stor sommerfugl som flyr sånn fra furutre til furutre, eller sitter på en furustamme ut på myra, og larven dens lever på myrull, så man kan jo også kikke etter myrull. Og forresten, i Trøndelag, så flyr den i oddetalsår. Så der har de liksom, trønderne har et annet opplegg, da. Ja. Spennende. Jeg tror vi rekker et siste spørsmål før vi må avslutte.
Vet du hvor høyt sommerfugler kan fly? Nej, det tør jeg ikke si. Jeg går ut fra du mener høyt over bakken eller høyt over havet. Det finns jo i hvert fall sommerfugler liksom høyt opp til de høyeste fjellene i Norge så kan man se sommerfugler. Men hvor høyt over bakken de kan fly, det tør jeg ikke si. Det finns noen sommerfugler som bruker dette som en slags sånn der, for å vise seg for damene da, så flyr de veldig høyt opp og kanskje slåss med en annen hand bare for liksom vise at de veldig sterke. Men det dreier seg nok da om typ liksom 100-150 meter eller noe sånt. Det ikke... Jeg tror ikke de flyr liksom hundrevis av meter opp i lufta, det tror jeg. For de har ikke noe spesielt der å gjøre på en måte. De er jo avhengige av mat og finne partner og alt mulig på bakken. Men så finnes det noen som du var inne på som admiral og tistelsommerfugl som trekker. Og de flyr nok kanskje nok så høyt opp liksom, og kanskje også blir tatt litt av vinden og så videre for ikke å deise ned i havet. Da. Ja. Så bra. Kan jeg ta en fun fact til, som veldig spektakulær. Da. Den finnes ikke i Norge, men den finnes rett over grensa i Sverige, som heter søteblåvinge, larven dens. Den ramler ned på bakken når den ganske liten, og så blir den plukket opp av maur, for den skiller ut et duftstoff som gjør at maurene tror at dette en maurlarve. Så de maurene bærer den sommerfuglarven med største forsiktighet inn og ned i maurtua, og der passer de på den hele sommeren, og så forpupper den seg inne i maurtua, og så om våren så klekker den inn i tua, og da må den skynde seg ut, for da lukter den ikke maurlarve lenger. Men den har litt flass og sånn etter klekkingen, så den klarer å komme seg unna mauren, og så flyr den av gårde. Så den har et opplegg der, hvor den er liksom avhengig av disse maurene, og så skiller den i larven ut et søtstoff som maurene liker, så de har liksom en deal der da. Men det er jo et veldig trygt sted selvfølgelig for en sommerfull larve å være dypt nede inne i en maurtue. Men sa du at den også får pupper seg der inne? Mm. Ja. Så maurene passer på den da helt fra den er ganske liten og til den klekker om våren. Ja, men det er andre blåvinger som spiser planter, som klekker på planter. Og... Ja da, den gjør også det. Derfor heter den søteblåvinge, så den klekker på en plante som heter klokkesøte. Så larven i første stadium, i en uke eller to, så lever larven på den planten. Og så ramler den ned og blir tatt hånd om av maurene. Ja. Veldig spennende å få et innblikk i sommerfuglenes liv. Tusen takk for at du ble med oss, Christian. Det var hyggelig. Så nå skal jeg bare prøve å dele skjermen min. Der. Sånn. Yes, som vi har vært inne på her, så er det jo flere av sommerfuglene som er trua, og den største trusselen er at de mister leveområdene sine. Og både Naturvernforbundet og Sabima jobber for å bevare sommerfugler og andre insekter og hindre nedbygging av natur. Og vi jobber også for å få på plass tiltak som skal ta vare på kulturlandskapet. Og derfor så setter vi jo da altså kjempestor pris på om du vil støtte arbeidet vårt. Det kan gjøres via hjemmesidene våre eller via Vipps. Og hvis du vil se flere lynkurs, så har vi lynkurs om småfugler, humler og trær på Naturvernforbundet sin Facebook-side og YouTube-kanal.